Hei sånn altså, mitt navn er Generøs, og jeg er tilbake med en ny gameplay commentary. Gameplay dere ser på i dag, det er meg som går til å se, det er fra sånn 3 dager siden, og sånne greier. Jeg dro tilbake på MV3 og så spilt litt her. Og fikk en del ham-runde med Striker. Fittig faen, hvor jeg drept. Men nei, absolutt, i dagens video skal jeg fortsette med en sånn serie, historietime Generøs da. Det var en sånn serie jeg hadde på gamle kanalen som virket som at folk likte veldig godt, og derfor velger jeg å bringe det videre over hit. Det er på en måte som skjedde med at det ikke har vært noen video på en stund, eller hvorfor jeg har vært litt inaktiv, og var mest bare for at jeg ventet på at så mange som mulig kunne skje den andre videoen min, så jeg har ventet i 5 dager nå, sånn sånne greier, uten å ha lagt noen video, så beklager det! Men jeg har også vært opptatt og litt forskjellig, så jeg har også godt ventet. Så uansett. Historien jeg skal snakke om nå, det er for lenge siden, og nå snakker vi veldig, veldig lenge siden. Jeg hadde vært 6 år gammel i rundt omkring 2 måneder, så jeg var veldig gammel. Så mye av det jeg kan ikke si så veldig mye detaljer da, for at det er alt for mye som jeg ikke husker på like skarpt som noen av de andre tingene som bare skjedde for sånn 2 måneder siden, og sånne greier. Men ja, det som skjedde da. Det var at jeg satt på barnehagen og sånn, og der, og det er jo så mange folk på barnehagen, liksom. Veldig mye unger som gjør absolutt det de egentlig ikke burde. Folk som tar på trær, og innover verre at de klatrer i trær. De spiser sand, og de fucking et sand, de gjør alt mulig, liksom, og de gjør så mye rart. Så det var det på en måte som skjedde, altså. Det var en jente der, og hun... Det var ikke at du spiste sand, liksom. Du begynte å tygge på oss, liksom. Dammit, stikkes. En munnfull sand, nå tenkte jeg på. Oi, dammit. Kvalmt, uansett. Så ja, det var en jente der da, som tygge på oss. Det var en sånn tyrkisk perte. Veldig lav skjæring. Hun var bare en stor drittunge, uten like. Det var... Jeg liker det ikke. Jeg synes ikke at det er noe særlig artig med... Mer shit-unger, altså, de skal være mer shit-unger enn det de egentlig burde være. Så... Ja, så det som skjedde da, det var at... Det var flere av oss da, på en måte, som ble offret av hun, da, jenta her, og... På en måte, man finner dem alltid sånne avvik i samfunnet, med enten om du drar på jobben, eller fucking skolen, eller overalt, liksom, de er overalt en gjeng shit-unger. Så... De kommer du til å finne overalt, og derfor måtte man jo selvfølgelig finne i barnehagen, for at de er jo rar sånn som de er. Og vi prøvde jo å si til barnehagetantene at hun faktisk, hun beit oss, og hun kleip, og hun brøla, og hun hyla, og det er sånn, jeg er ikke noe særlig glad i det. Jeg liker ikke folk som biter på meg, hva faen. Og så begynner jeg. Og etter hun beit da, så var det sånn... Og hun bare prøvde å tygge seg gjennom kjøttet, det var helt kannibalist, du, det er jævla skjæringen, altså... Hun var år yngre enn oss da, så hun var vel 5 på den tida. Men lel! Hvor faen er disiplinen på ungen? God, så... Nei, uansett, så det var det som skjedde. Skjæringen vår sprø. Og det var flere av oss som var offret, og vi prøvde jo å si det til barnehagefolkene og sånne greier, men de var jo, nei. De var jo tyrkere, hun var tyrker, og tyrkere ville jo gjerne beskytte sitt eget tyrkiske folkeslag. Så det ble ikke noe stort ut av det. Jenta bare fortsatte med den samme skiten som hun gjorde. Når jeg var på nippet og på en måte sluttet, så var det en av, ikke direkte en av kompisene mine, men en person jeg kjente litt da. Som sa til meg at vi må gjøre det mot oss, nei, og vi visste jo ikke helt hva vi skulle gjøre. Vi hadde jo sett på tegneserier og lært av dem hvordan vi skal gi straff, og se på den galskapen der! The Striker opens up, hard damage på en gang, eller extended mags, men åh, denne funker bra! Sorry, ble litt sidetracked der. Og det bare fortsatte. Men uansett da, så ja, dama, hun, vi endte opp med å... Vi endte opp med å lære å tegne seg, og sånn straff, da var det jo en av dem som hadde skjedd på noe av det, og sprø som hans tanker var, da endte vi opp med å... Vi endte opp med å hente spade og sånne greier, og så tok vi og prøvde å begrave da. Vi prøvde å grave ned, liksom, som er en helt sinnssyk greie å gjøre.
Og når jeg tenker meg tilbake over hvor jævla sykt det var at vi endte opp å gjøre det, altså. Jeg kunne aldri ha begravet noen nå, liksom. Men når jeg var sånn 6 år og 2 måneder, så begynte jeg å gjøre det. Da var det 5 år, da kanskje de mest største offrene av beatingen hennes. Og hun bit, og hun hylt, og hun grein, og hun kleip, og hun var en drittunge, ok? Ok? Så ja, vi endte med å gi den straffa da, med at vi visste også når barnehagetantene hadde liksom pausene sine, for at noen av oss endte med å dra over gjerd og litt sånne greier, og gjøre sånne ting vi egentlig ikke burde. Vi visste liksom når vi skulle gjøre det, for barnehagetantene var sånn, ja, dem er ikke der nå, på en måte. Så... Vi visste liksom når vi hadde en frisone til å gjøre hva dritt vi ville, liksom. Og da endte vi opp med å gjøre det mot jenta, da. Vi endte opp med å greve et høl i sandkassa, og det hadde regnet sånn dagen før, eller samme dag eller noe sånt. Jeg husker ikke når. Men sanden var jævlig tung og sånn, og vi gjorde jo... altså, hun var jo helt... Når vi tok av, i hvert fall. Åh, det er litt vanskelig å fortelle en historie, for kan liksom perfekt alt. Men vi tok av. Og så... fine uncle cam. Vi tok av, og så... bar vi av bortover dit, og så lagde vi han ned der, og så grevde vi han ned, så det var bare sand igjen til toppen av haka hennes. Det var helt sinnssykt, og sanden var så tung at det skviste han litt grann ned. Og liksom, før dere tror at vi drepte han, nei, vi gjorde ikke det, hun fikk da tid til å puste, men liksom, når vi skulle inn og sånne, innetid, vi ble hamret med trøbbel, liksom. Man fikk et brev hjem fra skolen, når man... brev hjem fra barnehagen, liksom. Men det fikk vi, liksom. Det var helt... det var helt sykt. Og så var det... og så ble jeg satt i skammekroken i 45 minutter. Som er liksom... vi fikk jo ikke mer enn 5 minutter normalt, liksom. Eller 10. Og så husker jeg på at vi fikk en hel del kjeft. For at når vi slår inn... så hadde jo vi helt glemt av henne. Vi sto og lekte i noen sånne støgge rør og sånne greier på den tiden. Og da hadde vi helt glemt av at vi faktisk grevde henne borte. Og ingen som hadde vært bak her, for det var 2 store sandkasser. Ene sandkasse var lite, andre var sånn kjempestor da. Ene med sånn svært hus. Og vi hadde jo gjemt av bak huset sånn... utspekulerte små unger var jo på den tiden. Det er kraften av tegneserie. Så ja, når vi da skulle inn, så begynte vi å brøle opp folk og sånne greier, og hun hylte jo noe sånn inn i helvete når hun hørte navnet sitt lå langt ut i hytteta og det. Da dro hun meg bortover dit, vi fikk straffa våre, morsan fikk med brev med hjem, og hun ble rasende på meg. Og jeg vil ikke vite hvilken straff de andre folkene fikk, det har jeg aldri spurt dem om. Men nei, uansett, det var videoen min for i dag, en la oss syk historie, for når jeg var liten, jeg elsket å sitte og fortelle dem historiene her. Får meg alltid å smile gjennom hele commentaryen. Tusen takk for meg, altså. Mitt navn er generøs, og jeg ser dere selvfølgelig en ny greie snart nok. Og ordentlig startet kanalen min tilbake nå, så... vi er på fullt kjør fremover! Jeg forlater kontoret.